Hei! Hva heter du? Jenny Marie Ler. Er det viktig for deg med musikk? Ja, veldig. Det å på en måte bare kunne sette seg ned og kose seg med å synge og spille. Det blir på en måte litt terapi. Terapi? Mm. Og formidle? Terapi for hva da? Åh, jeg skulle ikke spørt om det. Unnskyld. For lite stund siden så ble jeg litt lei meg. Kjærlighetssorg. Så jeg dro det fram. Åh, du må ikke være lei deg. Du må tenke at nå er det Idol, og nå skal du synge og kose deg. Og det er sjansen din å bli superstjerne. Det blir jeg da. Ja, på prøve da. Ja, gjør det. Kom igjen. Du må ikke være lei deg nå. Og blir du ikke glad, hun der? Ja, har du det på det?